Da tenkte jeg skulle vise hvordan Mass Effects kan brukes. Dette er animasjonsverktøyet for både Max og Maya i forhold til å bruke og lage animasjoner som går av seg selv, på en måte. Kan brukes til eksempel på et stand, et hus, visualisering av mange ting samtidig. Til eksempel i reklame brukes det veldig mye når vi ser at det kommer veldig mange rundinger eller godteri eller hva det må være som kommer samtidig. Jeg tenkte jeg skulle vise det basic av dette. Om man til eksempel har lynda.com, så ligger det en hel tutorials-kapittel der om bare Massive FX. Så jeg skal vise hvordan vi kan få disse her til å jobbe. Disse her er kopier, disse tekannene, og disse rundingene er instanser. Altså jeg har tatt instanser i stedet for kopi, så det er en som skjøter alle. Og dette her er en vanlig tube, egentlig. Og så har vi et gulv under her. Jeg lurer på om vi skal gjøre det gulvet litt grann større. Så vi har litt mer å jobbe med her. Sånn. Så da skal vi se hvordan disse her jobber. Du må ta fram Massive Effects, sånn sett, for det er en verktøysmeny, men det er jo også en modifier, så jeg kan gå rett og legge på denne Massive Effects-en som en modifier. Jeg kan se på det først, for at disse her som til eksempel er instanser, så er det så at en modifier som vi har nede på modifier-list her, de virker for alle da i forhold til at det ikke er kopier. Og da legges det én modifier som man så kan gå og endre om for alt. Så til eksempel om jeg går ned her, og så tar jeg opp det som heter Mass Effects R-Body. Da får jeg dette her på, det står det Mass Rig Body, og den kommer i svart, veldig sånn fet skrift. Og det menes da at vi har flere elementer som sitter sammen, som har det samme innstillingene. Nå lurer ni sikkert på hva som har skjedd nå. Det skal vi snart se. Det kommer masse sånne ulike tall vi kan stelle om på her. Men vi skal først få fram en verktøysmeny her, som blir litt lettere for dere å jobbe med. Om jeg høyreklikker oppe et eller annet sted, på baren her, så kan jeg ta fram det som heter Mass Effects Toolbar. Denne er litt morsom, for da kan jeg nå bruke også herifra og velge ting til å være Mass Effects. Som nå denne kanna her til eksempel, vil jeg skal ha en Mass Effects, så jeg kan klikke på den, og så går jeg her og setter Dynamic Rig Body, som er standarden. For å få noe ned på marken i Gravity. Og jeg tar også, nå tar jeg bare og merker alle de andre og gjør likedant. Så jeg kan merke én, jeg kan merke flere. Men derimot på gulvet så skal vi ha det som heter her under Set selected as static rig body. Hvilket menes at dette her er mottakeren av dine objekter. Så når vi prøver dette da, så kan vi prøve det på å spille opp knappen her og se om vi har fått noe. Først så må vi givetvis løfte opp det som ikke er løftet opp. Denne var jo ikke løftet opp, så jeg bare løfter den opp hvor jeg vil at den skal komme ifra. Kanskje jeg vil at den T-potten også skal være litt lengre opp, og ja, vi tar den nå. Denne her for eksempel kan vi sette under alle disse og se hva disse gjør med den T-potten. Og så kjører jeg i gang. Og da ser ni at allting kommer på min plane.
Jeg kan ta nå og resette den og kjøre det igjen. Ni ser at det er litt ulike utslag. Dette har da med selve volymet og massen, altså hvor tunge er objektene nå satt til å være. Og dette regnes ut da sen en density av massverdiet. Nå setter vi bare maks en massverdi som han syns kan funke automatisk med sammen med volymet. Men dette kan vi endre på og ha ganske full kontroll på beroende på hva vi skal lave for materiale. Så det jeg kan gjøre nå er til eksempel å klikke på en av disse her bollene. Og så kan jeg gå bort i mitt kontrollområde her på modifiers. Her nede så står det physical material. Så vi kan begynne med å se på de templatene som ligger under preset. Her ligger det kartong, og her ligger det betong. Og så ligger det sånn stein og rubber som er gummi. Og så har vi stil. Man kan også save presets og sånn som man laver og sånn. Men jeg tenker jeg skal prøve på disse ballene med rubber til eksempel. Og se hva som skjer med de. Om det skjer noe annerledes enn før. Jeg tar denne knappen her opp igjen og kjører i gang. Og da ser vi at nå flyger de litt ut ur mitt space her. De får litt mer bouncing. På en måte. Ok, skal vi se hva som skjer om vi tar disse kannene da. Kanskje de kannene må jeg ta en og en, for jeg har jo ikke de som instanser. Så når jeg merker begge to, så går det ikke å gjøre noe på modifier, så jeg må ta en og en. Vi kan prøve litt forskjellig her, så jeg tar preset, og så tar jeg at dette er en type av stil da. Og så tar jeg den andre, og kanskje setter den til til konkret. Betong, det er litt sånn det. Jeg tror ikke det. Jeg vil ta stone i stedet, kanskje. Stenkjern. Og ja, den der låter bare være som den er. Kanskje den der kan få stil også, heldigvis. Og så ser vi om det skjer noe annerledes med den. Og så kjører jeg i gang. Og da ser ni med en gang at objektene her har blivit mye tyngre. Vi så veldig på den der stolpen der, og likadant på den, at disse her nå beter seg helt annerledes. Som sagt var, så kan jeg altså gjøre dette hver for seg på preset som finns her, men jeg kan også da på noen sette inn sånn på disse bollene til eksempel, så kan jeg si hvor mye de skal bevanse. Drar jeg den opp til maks, så har jeg helt plutselig noe helt annet. Så ser ni at de studser enda lengre. Så kan jeg til eksempel endre på massverdiet i forhold til, her er altså selve densityen, det regnes jo ut av seg selv, men massen da har sats av programmet selvt i forhold til volymen, men ni kan da sette inn til eksempel dette gode program da, til eksempel at den skulle være 0,75 gram eller noe sånt. Si at vi går på teapot, non, og så setter jeg inn at den er til eksempel 0,48 eller noe sånt. Og så anser jeg. Og da så ni den der lille bollen, han puffet litt på den kanna. Men den ble mye lettere, helt plutselig, enn hva den var i stad. Ja, det er vel det jeg tenkte jeg skulle vise dere, men dette her kan jo prøve dere litt på. Her må man egentlig prøve seg frem litt. Har man omtrent de verdiene som man mener,
så kan man putte inn massverdiet av denne her. Og da er det jo, om det står sånn, så er det 0, da er det 48 gram av det massverdiet. Dette står det veldig mye om på nett, som man kan sjekke. Blant annet så har jo som sagt Linda en hel kategori med bare massaffekt, og det som gjelder er egentlig at man bare prøver seg fram litt. Ni har også så at ni kan simulere klær her om man vil, at man har en plane, og så simulerer vi klær. Kan vise det veldig fort her på til eksempel om jeg laver en plane, og så tar jeg opp denne. Sånn. Og så må jeg ha ganske mange segmenter på en sånn plane, så jeg går inn på Modify og setter opp en del segmenter på den. Og så sier jeg at denne vil jeg ha som M-close. Og så ser vi om vi har fått noe av denne her. Oi! Yes! Det siste du må vite også der er jo givetvis hvordan du saver animasjonen. For nå må du kjøre på knappen hele tiden. Og da må du gå på her. For innstillinger av Mass Effects. Og det som vi må gå på da er den som er her, Simulations 2. Og så kan du si at du skal bake all eller bare bake selected. Bake all, så tar det litt tid. Men nå får du masse keyframes på din timeline. Og nå er denne her baket til at du kan bruke den.